Jorim! Fan är det där, Fremund? Här är du på denna vissenhet! Spörsmål är färdigt. Här är du i fängsel? Jo, nu ska du få höra det. Men att det är våldtäget sju japanska guttvarper. Det var bara för att jag måste köpa blida mig. Det trivs gatt inne här. Dessa det har utställt på personliga endeler. En mulla sitter i cella vid siden då. Hockey mulla. Mullemäck. Här är du här på den här visiten. Jeg har et spørsmål til deg, Torgrim. Som kan sette deg fri fra disse to kvadratmeter du bor på. Ja, her går det ut på deg. Du skal være på laget mitt. Så vil du det? Men nå får du faen meg være den gubben du en gang var. Ja, faen er det for jakke du har fått, eller? Jeg fikk ikke lov til å ha ulgensen. Den har løgget over i 14 år i rasshælet på en hest, så det lyfter brukbart da. Jeg kjente det at den dunste merkbart mindre til deg dagen i går. Ja, men du ser det utvalgt ned på klæret. Ja, så du mener du skal få meg ut derifra? Ja, men da liker du hjelpe meg med en ting, Torgrim. Jeg vil ha hjelp deg da. Du må ta livet av dine nærmeste venner, Zazen Zuey. Mener du at jeg kan drepe dem? Ja! Jeg kan gå med på det, men da skal du hjelpe meg ut herifra. Altså, mener du vi skal komme oss ut herifra? Der er låst! Jeg kan oppe først, om du vil. Jeg har klivet først ut. Men vær rask. Skal du hoppe ned? Ja. Ønsk meg lykke til. Lykke til. Dette er det ingenting.